Yes, kjære tittere, lyttere, tittere. Godt litt sur, det har gått lang tid det siste. Pluss at jeg er ikke sikker om jeg kommer til å følge opp alle de spillene jeg sa jeg skal følge opp. Jeg beklager. Men det skal bli spill. For jeg kjøpte meg spill i går. Et helt nytt Wii-spill. Du kan se, jeg skal ta av plastikken. Se, det er The Rapper still on, liksom. Tar av plastikken. Dette var da et flunket nytt Wii-spill. Som er ute i 2007, så det kan jo komme på tilbud, men det koster 30 kroner. Heter Battle for the Pacific. Og er laget av Activision, men har også, som dere kan si, History Channel på seg. Så dette skal da være et veldig realistisk krigsspill. Jeg mener jeg har hørt rykter om at det her er et ordentlig møkkspill. Så jævla møkkspill at det faktisk er verdt å kjøpe det. Utelukkende for verdt å kjøpe, altså utelukkende på grunn av at det er så dårlig. Det vet jeg ikke. Jeg har ikke prøvd det enda. Det skjønner dere sikkert siden jeg holdt på å si. Ikke tok det av plastikken da. Så her ser vi manualen. Jaha. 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 Men, ja. Jeg tipper det kanskje er helt greit. Vi kan jo google det. Sånn, Pacifist i sjøforsvaret. Skal vi se. Battle for the Pacific. Vi kommer liksom ikke inn på noe sånn reception. Mediocre to poor. Det er Wii U-versjonen. Screw Attack sier da Screw Attack to Scoop sier da horrible graphic, poor online multiplayer, bad music and lack of sprint feature. Så gleder meg, ja. Det skal vi nok få tatt en liten holdt på å si, få et lite førsteinntrykk om ikke så alt for lenge. For dere blir det jo sånn cirka 5 sekunder, for meg blir det en par timer, en dag, et år. Vi ses etterpå. Sånn. Det som er morsomt er at nå står jeg her, og i neste øyeblikk er jeg en røyk, en kopp kaffe, en episode av Angry Video Game Nerd, en tur på toalett, en busstur, en manneklem, en drikketur, en røyk, en tur gjennom en gamebutikk, en drikketur, en tur på plattkompaniet, en time med lydverk, en gåtur, en tur i min diverse forretninger, en hjemmetrolik, en tur på Narvesen, en pølse, en røyk, en busstur, en gåtur, en liten time med nettsurfing og kaffe, en litt lengre time med middagstur, en røyk, en episode av Hotel Cæsar, en porsjon med lungemål, en episode av Angry Video Game Nerd, en tur ut med søpla, kos med katten, en røyk, en sjekking av Facebook, en liten halvtime spilling av Battle for the Pacific senere. Yes, da har jeg fått spilt litt Battle for the Pacific. I det spillet cirka en halvtime, og det virker som det er en fjerde del av spillet, skal man tro menyen. Det virker ikke om å spille med masse ekstra materiale der. Det er egentlig kanskje like bra. Hva skal man si om det? Kan du prate litt? Først og fremst, som det før det kostet 30 kroner. Er det verdt 30 kroner? Ja. Det vil jeg si det. Det er verdt 30 kroner. Er det verdt 49? Ja. Er det verdt 99? Kanskje. Kan du prate om det grafiske først? Så det er jævla stygt. Jeg vet at liksom, man kan ikke, Wii er ikke noen grafikkmonster. Men, altså, Ocarina of Time så bra ut. Det var pent å se på. Selv med mer primitiv grafikk enn det der. Men faen, noen av cutscenes da ser jo ut som det er fra 1964. Pluss at det ser sånne lagger på cutscenes da. Det er sånn der frameraten er omtrent like høy som på laptopen min. Og den lagger på free cells, så det er liksom. Så er det gameplay da. Jeg tenkte siden det var History Channel, og så liksom ble startet, så fikk du se filmer med en eller annen dude som driver og sånne narrator og sånne der. In 1943, the Americans, ikke sant? Så jeg tenkte liksom, det er kanskje sånn realistisk krigsspill, men altså, du er en kar.
som går gjennom og skyter japanere. Alle ser helt like ut. Alle har tre. Jeg tror A1 har tre ting de kan gjøre. Det er, hvis du er sånn kjempelangt unna, så står du og skyter. Er du så langt unna, så går de tre skritt tilbake, steller seg og skyter. Er du så langt unna, så slår de. Jeg tror det er det eneste A1 gjorde. De stod bare stille, altså. Det var sånn der, de stod liksom på rekorda. Og da bare stod der og ventet å ta igjen og igjen. Det er first person shooter på Wii. Det var en ny opplevelse som meg, og egentlig selvfølgelig litt gøy er det jo, men når hvor du går styres av, for at når du ligger, i hvert fall jeg, ligger jo da på, jeg kan jo vise deg at jeg har jo da limited noen plass på rommet, så jeg har da TV-en min der, og da ser du, jeg må ligge på senga, så jeg lager meg opp en sånn lite, hyggelig lite kose der. Og når du ligger på senga, slapp av, og du må, oi faen, og du må gå langt, for det er jo ikke mulig å sprinte. Så liksom, det er nesten å slappe av litt. Men da flyr jo alle hever på grunn av den jævla Wiimoten. Og det er også da jævla digg da, at du bruker Wiimoten til å sikte, det skjønte jeg sikkert. Og du bruker også, du rister på Wiimoten for å reloade. Så du da sitter her, sånn. Jeg reloader! Og den reagerer like bra som en døv mann som blir ropt hei til. Så er det liksom, og da titter du ut i helvete. Altså det og sånn der aim down sight var umulig. Det var liksom ikke bare free aim, men det funket bedre. Du fikk bedre indikasjon på om du traff eller ikke. Er det noe mer jeg har på følgende? Det er noe jeg skulle sagt mer. Skal vi se, jeg pratet om grafikken, om gameplayet, om cutscenes. Det er som sagt ikke jævlig kort, jeg har spilt en halvtime og hadde klart 3 av 12 brett. Men det ene brettet var egentlig bare å, du skulle gjennom en jungel som var sånn så lang. Selvfølgelig med masse folk i. Det var egentlig bare å gå rundt, gå ned til strandlinja og så hadde du klart halve brettet. Men anbefaler jeg Battle for Pacific. Altså hvis du ikke har prøvd et first person shooter på Wii og ikke gidder å kjøpe deg et konto mitt, som ikke gidder, så kan du kjøpe det siden det koster 29 kroner på GameStop for tiden. Er du usannsynlig interessert i Battle for the Pacific real shit, så leser du en bok eller ser på Discovery Channel. Så helt greit spill, men det er kanskje problemet også, at det blir for greit. Det var egentlig det jeg hadde å si om Battle for the Pacific til Wii. Løp og kjøp! Eller ikke løp og kjøp, men skulle du komme for å se 30 kroner, så kan du jo blokke med deg. Yes!